lunsja, ta E6-en oppover, eller? Du skal inn i bussen. Jeg har full buss som venter på deg. Sånn. Ja, men jeg bare liker å ha egen bil. Ja. Hei! Hei! Der er jo du òg. Ja. Du, det er plass til deg i bussen. Og er det det, ja? Ja, men du, da da skal jeg bare Jeg skal bare parkere, så er jeg klar. Hei, Thomas. Lilly Bendriss. Åndenes makt er med. Du, han sjåføren der, tygger han katt, eller? Hæ? Han tror han tygger katt. Han, jo, som blader. Somalisk dop. Det er jo litt spesielt at du kan påstå det da, uten å liksom ha noen bevis for det, syns jeg, Thomas. Jeg visste ikke at du var prinsipielt imot å påstå ting uten bevis. Men...